Den 2. september synger jeg for en åpen folkekirke igjen. Og det gjør jeg for å minne dere om at det kirkevalg den 8. og 9. september. Ikke bare kommunevalg, men også kirkevalg. Og hvis du har lyst til at det skal være plass til oss alle I kirka, så må du huske å stemme. I det samme rommet som du stenger med på politikerne. Ikke vanskelig. Godt valg.